これ。Geologi av den. Geologi Adriaterhavet. Geologi Afghanistan. Geologi Akershus. Akershus. Kakanahus. Drivhus. Ekte hus. Abacus. Abeloner. Abbor. Absolutte nullpunkt. Absorpsjon. Absorpsjonsspektra. Absorpsjonsspektroskopi. Atomabsorpsjonsspektroskopi. Astrogeologi. Geologi Alaska. Geologi Algerie. Geologi Alpene. Geologi Alta. Abundans, impedans, dansefluer, dansk språk, engelsk språk. Programmeringsspråk. C. C. R. Rever, fjellrev, blårev, rødrev, polarrev. Dypvannsrev. Ryggsekkproblemer. Dronningproblemer. Egenverdiproblemer. Filosofenes middagsproblem. Komplette problemer. Utjente problemer. Uløste problemer. År 2000-problemer. Geologi. Donau, geologi Dødehavet, geologi Ecuador. Ecuador! Sirkelens kvadratur, vinkelens tredeling, trekkfugler, hekkefugler. Hekkealgebraer. Algebraer! Assosiative algebraer, assosiative hoppalgebraer. Ikke-sosiative algebraer. C-algebraer. Frobenius-algebraer. Gruppe-algebraer. Kommunatives assosiative algebraer. Li-algebraer. Operator-algebraer. Prosess-algebraer. Alger-framstrede. Geologi-framstrede. Geologi-Frankrike. Geologi-Frans-Josef-land. Geologi Fusa. Fusa, der er familie. Sjonsprøvetaking. Legemiddelanalyse. Legemiddelindustri. Legemiddelinteraksjoner. Uvete sløs opp. Farmakodynamikk. Farmakoepidemiologi. Farmakokinesisk modellering. Farmakologi. Farmakokinetikk. Flavonoider. Dinosaurer, science fiction. Meteorittnedslag, science fiction. Geologi, science fiction. Geologi, steinsprang. Geologi, mannen. Geologi, Guinea. Gyroskoper. Brukt for gyroskoper, gyroskopisk bevegelse, snurrebasser, engelsk, gyroskops, gyroscopic motion, spinning tops. Spinn! Spinn! Spinnkoblingskonstanter. Spinnmøll. Spinn opp. Spinn ned. Spinn, spinn.
børstespinnere, elektronspinn, kjernespinn, elektronspinn-resonans, kjernespinn-resonans, paramagnetisk spinn-resonans. Geologi Spitsbergen, geologi Stillehavet, geologi Storbritannia, geologi Stråholmen. Strålefysikk, strålefine fisker, åpne fisker, åpne fisker, åtseljer, åtseljere, åtseljfugler, åtsel. Geologi Trollfeltet, geologi Troms, ja, det er også det. Jeg liker på biblioteket ganske godt.